skal svinge ut med Østbød. Klarer å få tatt ut Jimbo som bruker veldig mange kuler. Marcellus faller I mellomtiden også. Tenker ut for nummer to. Åh, får gjort mye skade på nummer tre, og så tar ut han nå. Får bare fortsette å tappe løs. Hvordan klarer de ikke å finne han Grus som finner sin fjerde? Finner Aisen også Grus.